Hei, jeg heter Rufus Tangen, og i denne videoen ser vi på hvordan du kan bygge opp en frame-by-frame animasjon, deretter animere en loopende bakgrunn i After Effects. Karakteranimasjonen jeg har tegnet opp er en banan som løper. Og denne animasjonen er bygd opp på 11 bilder, så spiller den av med 15 frames per sekund. Programmet jeg har brukt for å animere og tegne karakteren er Procreate, men denne metoden kan du bruke på mange andre programmer også, som for eksempel Photoshop. Stegene jeg har tatt for å animere karakteren er å først sketche opp figuren, deretter fylle opp alle farger jeg ønsker å ha på karakteren, og siste steget er å gjøre justeringer på tegningen slik jeg får den slik jeg vil ha den. Jeg eksporterte i PNG-filer, og så importerte det til After Effects. Her ser vi at PNG-filene ligger i en sekvens etter hverandre. Hvert bilde er på 2 frames, og i min komposisjon har jeg satt frameraten til 30 frames per sekund. Når det kommer til hvilken framerate du ønsker å ha, så er det veldig smak og behag. Men vær bevisst på hva du velger, så du ikke skaper noen forvirringer når du legger andre komposisjoner oppå. Over til den loopende bakgrunnen. For å starte her så oppretter vi en komposisjon. Jeg beholder denne 1920x1080 formatet, har frames på 30 frames per sekund, akkurat som den frame by frame animasjonen vi hadde. Og deretter så kan du sette en standard bakgrunn hvis du har lyst til det. Jeg bare beholder den hvit sånn som det er nå. Og her ute så vil jeg ha på title grid slik jeg ser hvor alle disse punktene skal være igjen. For å nå opprette den første boksen går jeg helt opp på toppen her, velger denne, og så drar jeg bare en boks som skal være cirka i midten. For å aligne den til midten så trykker jeg align vertikalt og horisontalt. Deretter så ser vi at anchor point, den er ikke helt i midten her. Så for å fikse det, tar vi tak i anchor point tool her, og drar den til midten. Deretter går jeg ned i søkefeltet og skriver path for å få fram rektangelet sin path. Her kan jeg velge størrelsen og posisjon og roundness på selve boksen. Men i dag så ønsker vi at boksene skal være firkanta. Så setter bare keyframe på posisjon, deretter så går jeg 20 frames fremover. Og setter en ny keyframe der. Jeg vil at den skal være så stor at den beveger seg ut av denne skjermen på slutt keyframen, så jeg drar denne opp til å bli gigantisk. Deretter startposisjonen så skal jeg være veldig, veldig, veldig liten. Allerede nå så har vi en boks som beveger seg fremover, men vi ønsker at den skal gå saktere fra starten av, og så fortere til større den blir. For å gjøre det så tar vi den første keyframen og trykker Easy If. F6 på Mac eller F9 på Windows. Deretter går vi inn i Graph Editor. Drar denne helt høyre. Og så drar vi også det siste punktet helt høyre. Denne Graph Editoren sier nå at den går saktest helt i starten her. Og i det den kommer mot slutten så går den veldig raskt. For meg ser det her bra ut. Neste steg jeg har lyst til å gjøre da er å gå et par frames bak det siste punktet. Trykke Option og sluttparentes for å kutte laget. Deretter dupliserer jeg det en gang til, og det andre laget betyr at det skal være det som kommer etter dette første laget. Og for å gjøre det så drar jeg dette laget litt mot høyre, og så kan jeg spille igjennom og se om jeg liker hvordan det kommer ut. Hvis vi så her i ett sekund, så slutter det nederste laget før det andre rekker å komme helt ut. Så det vi kan gjøre da er å bare dra det bunnlaget mot høyre, slik at det røde dekker hele tiden. Når jeg er fornøyd med hvor det andre laget ligger, så går jeg ned på første laget igjen, og går frem til hvor det andre laget starter, og trykker stjerne. Den er helt oppe til høyre på tastaturet ditt, det er for å sette en marker på det laget her. Deretter så sletter jeg lag nummer 2, så gir jeg navn til første laget, og så dupliserer vi det første laget. Jeg dupliserer det sånn cirka 8 ganger, og så sprer jeg disse utover, og da setter jeg hvor den markeringen er. Det er derfor vi valgte den markeringen fra starten av, sånn at vi hele tiden kan se hvor vi skal sette laget over. Og hvis vi ikke er fornøyd med hvordan farten på disse boksene er, så er det bare å slette disse 7 lagene vi gjorde. Dra denne keyframen til høyre, og så duplisere opp igjen og legge dem i lag sånn som vi gjorde. Nå som vi har farten på boksene riktig, så tar jeg bort title safe igjen. Bare slik at jeg ser boksene nøyaktig. Og jeg har ikke lyst til at den skal starte fra det lille punktet. Jeg har bare lyst til at vi skal se boksene når den er rundt det punktet her. Så boksene spruter ut fra denne boksstørrelsen.
Det jeg gjør da, er å ta tak i den lille boksen, dupliserer det laget, drar den helt til toppen, deretter trykker jeg U for å få fram keyframesene, setter en keyframe der, og så tar jeg bort disse andre to. Og så drar jeg det laget, så lenge den boksen her er synlig. Og nå så vil vi se at boksene spruter ut av den toppboksen vi la på. Neste steg nå er å få på noen linjer, slik at vi klarer å se forskjell på hva som er gulv, vegger og tak. For å gjøre det her, så høyreklikker vi og oppretter en nytt shape layer. Den har vi helt på toppen, og så drar vi denne fram slik at vi får flest mulig bokser til å se på. Velger jeg pen tool, og så drar jeg en markering fra oppe til venstre og ned til høyre. Og det jeg gjør med det her nå er å prøve å få den så sentrert som overhodet mulig. Den skal ligge og krysse boksen her nede, boksen i midten her og boksen her igjen. Når jeg er fornøyd med hvordan den krysser boksene, så går jeg ned til shape layer her. Kaller denne korridorlinjer. Deretter så trykker jeg ned på content, shape. Og så ser du add-knappen her. Den trykker vi på, og så skal vi ha en repeater. Sånn at vi får flere av disse linjene. Ekspanderer en repeateren, og så velger jeg copies til 2. Deretter transform repeater. Går fra posisjonen her, så tar jeg bort her hvor det står 100 og setter til 0. Og så endrer jeg bare rotasjonen på denne til 90. Og hvis du har tegnet opp den riktig da, så skal den også krysse alle disse andre linjene, med tanke på at vi har firkantede bokser. Og denne korridorlinjen er det viktig at vi plasserer under den niende boksen som vi har ovenfor, slik at ikke vi ser disse linjene i bakgrunnen her. Og nå som vi spiller igjennom, så ser vi at det ser ut som det er en korridor som løper nedover. Det jeg ønsket å ha på min animasjon, er at det var motion blur på disse boksene som gikk ut. Så det du kan gjøre da, er å markere alle disse, og trykke på motion blur. Og nå blir jeg fornøyd med hvordan det ser ut, høyreklikker vi på arbeidsområdet vårt, og trykker trim to comp. Deretter markerer vi alle lag, og så trykker vi command shift pluss C, og kaller denne composition korridor. Nå har jeg en loopende korridor her, og neste steg nå vil være å sette farge på gulvet, veggene og taket. For å gjøre det, så stopper jeg filmen og dupliserer dette laget. Dette kaller jeg gulv. Deretter så tar jeg pen tool her oppe, og så zoomer jeg inn og setter punkter på disse linjene som vil være det gulvet. Sånn, da har jeg det som jeg vil. Og for å endre fargen på dette, så tar jeg fram en effekt som heter CC Toner. Med en gang jeg legger på den effekten, så ser du at den endrer farger. Jeg har lyst til å sette en farge som jeg allerede har laget, en fargepalett. Her setter jeg shadows til mørkeblå, midtones til mørkebeige og highlights til sort. Så når vi er fornøyd med hvordan gulvet er, så dupliserer vi det laget her en gang til, og kaller det tak. Høyreklikker vi på laget. Trykker transform og flip vertikalt. Og hvis du har punktene helt riktig nå, så skal den gå på de punktene som er i bunnen her også. Hvis ikke den gjør det, så kan du selvfølgelig alltid etterjustere. Som jeg ser her nå, så ser vi at linjen her ikke er helt perfekt, og dermed så har jeg lyst til å etterjustere den. Og når vi kommer til taket, så vil jeg at det skal være litt mørkere enn hva gulvet er. Så for å ordne det, så kan jeg bare dra den her litt mørkere. Så tar jeg på korridorlaget her, og så drar jeg inn CC Toner, og så gjør jeg om navnet på det laget. Og her så setter jeg midtones til den nest lyseste beige, og shadows til det nest mørkeste her oppe på fargepaletten min, og highlights skal jeg bare beholde sånn som jeg har det. Dette kunne du også gjort flere ganger hvis du for eksempel ønsker vinduer på disse veggene. Men det jeg har lyst til å sette inn i denne animasjonen her, er lys i takene som vi så på når jeg spilte av bananen som løpte. For å lage disse lysene, så oppretter jeg en shape layer. Deretter så scroller jeg frem til hvor jeg ser at jeg ser punkt 1 av denne boksen, og punkt 2. Zoomer litt inn, sånn at jeg ser hvor sånn cirka jeg er. Og så må vi passe på å få det ganske rett forhold til hvordan perspektivet er på selve boksen. Dette laget legger jeg helt øverst, og så på fill her, så setter jeg den lyseste fargen, tar bort stroke, så går vi ned til shape layer, skriver inn path i søkefeltet her, og så trykker vi keyframe for at nå er den hvor den skal være.
Så scroller vi et par hakk fremover, zoomer ut, slik at vi ser hvor den skal være. Og da ser vi at det er denne boksen den skal avslutte på. Så når den boksen er nesten fullt ute, da skal også disse lysene være ute. Og da er det bare å klikke på det laget her, trykke G, velge disse to punktene, øverste punktene, og dra de ut. Når jeg er fornøyd med hvordan den her ser ut, så går jeg helt tilbake. Og da kan det være greit å få zooma inn litt. Så når denne boksen som er markert her, er helt her tilbake, så vil jeg at lyset ikke skal eksistere lenger. Og så når jeg er fornøyd med den her da, så sletter vi den midterste keyframen. Og det kommer til å tulle til farten vi har satt her litt rann. Men vi skal gjøre sånn som vi gjorde på korridoren, at den starter saktest og går fortere til senere den kommer ut. Så marker den første keyframen med F6 eller F9 på Windows. Gå inn i Graph Editor og dra den helt til høyre sammen med den siste keyframen. Og selvfølgelig så er det noen etterjusteringer du må gjøre på dette laget, slik at du får det helt perfekt til slutt. Når vi er helt fornøyd med hvordan den første ser ut, så dupliserer vi dette laget. Og så går vi helt til starten her, så ser vi, ok, jeg vil at den skal være inne i den boksen, første boksen. Men jeg vil også at den skal være inne i den boksen her, som er over. Deretter dupliserer jeg det laget her et par ganger, og flytter alle fremover. Da har vi satt alle lysene i taket, og for å samle disse setter jeg de i en composition ved å trykke Command-Shift-C, og kaller dette lys. Det jeg ikke har lyst til her, er at den skal vises på den veggen her. Så det jeg gjør da, er å trykke Pen-tool, og så markerer jeg rundt denne boksen. Og nå er det alt som er inni som vises, men jeg kan trykke M for Mask, og deretter Invert. Og neste steg nå, for å få den lyskilden her til å gå nedover, så velger vi å hente fram en effekt som heter Radial Fast Blur. Denne har jeg laget en video på før, som heter Skyggekasting. På denne så velger jeg å sette Amount til 90, og velger zoomen til å gå fra standard til brightness. Når vi ser det senterboksen her, så har vi lyst til å plassere den ganske høyt oppe, slik at lyset blir kastet nedover i korridoren. Så der, og hvis du synes at korridoren er for lys, så for eksempel hvis jeg har lyst til å ha veggene litt mørkere, så kan jeg gjøre det ved å klikke denne. Men da vil jeg også ha gulvet mye, mye mørkere. Så når vi har disse fargene vi ønsker å ha, så har jeg lyst til å legge på litt noise på dette lyset, bare for å få en litt mer røffere stil på det. Henter inn en effekt som heter Noise HLS, og setter lightness til 10% bare. Endrer også uniform til grain, slik at det blir større sånne noise-flekker. Så tenkte jeg å gå over til den composition jeg lagde, for nå har jeg lyst til å vise et par ting her. For å få denne bananen til å bli mer i live, så har jeg lagt på en skygge når han løper. Og jeg har lagt på at den er lys når den er under lyset. Og med en gang den ikke er under lyset, så ser du at den blir mørkere og mørkere, akkurat som den kaster en skygge. For å gjøre det, så går vi inn i bananlaget jeg har lagd. For å produsere den skyggen som kommer av at lyset ikke står på selve bananen lenger, så har jeg opprettet en shape layer med et par keyframes hvor en skygge blir kastet over bananen. Hvis du lager noe kult, tagg meg på Instagram, slik jeg kan se det du har laget. Og hvis du trenger underhjelp, så kan du spørre meg direkte på Discord-kanalen. Link er i beskrivelsen. Vær snill, lik og del videoen. Og det hadde vært stor hjelp til meg hvis du kunne abonnere på kanalen min. Vi ses i neste video.